jeg går ettårig, som er den regelen som er nå, at i Bergen så må du ta ettårig psykologi før du kan gå inn på profesjon. Ettårig psykologi er egentlig toårig, fordi at de aller fleste greier ikke det på første forsøk. Du må ha A i snitt for å komme inn. Så de aller fleste må gå to ganger for å få A i snitt. Det var kanskje sånn tre stykker av 250 elever som greide på første forsøk i fjor. Så det sier litt om hvor vanskelig det er. Men for dere som skal søke, blir vel 2016, hvis det er samme, så er det vel andre regler. Der kan dere søke direkte på profesjon med en gang, altså seksårig. Så dere kan ikke søke dere inn på ettårig, og så videre på profesjon. Så det gjør jo det enda vanskeligere for dere da, dessverre.